Vi skal støpe et garasjegolv og er snart ferdig med forskaling, isolasjon og armering. Nå må vi bestille betong. Men hvor mye? Byggtegninga er målsatt i millimeter, og vi kan bruke målene fra tegninga. Vi måler også lengde og bredde inne i forskalinga med målbånd. Her måler vi i antall centimeter. 700 centimeter, 620 centimeter. Tykkelsen på betonggolvet er 15 centimeter, som vi her har markert med en spiker. Vi bestiller betong i antall kubikkmeter med ett tall bak komma. Derfor gjør vi om alle lengder til meter. Vi runder av svaret sånn at vi får ett tall bak komma. Avrund alltid oppover slik at det blir nok betong. Du kan legge til 0,1 kubikkmeter eller mer hvis du er usikker på betongvolumet. Når vi ganger sammen lengde, bredde og høyde, blir betongvolumet 6,51 kubikkmeter. Vi bestiller 6,6 kubikkmeter for å være sikker på å få nok betong. Vi tar en pause mens vi venter på betongen. Der kommer betongbilen. Da er pausen over. La oss støpe garasjegulvet.